Dmitri Vasiljev from Russia. Du vet at denne mannen virkelig kan dra på. Og det gjør han nå også. Kjempebra av Vasiljev. Ja, et flott hopp. Applaus til Vasiljev, som har imponert i første treningshopp her, og imponerer i det andre. 214 tidligere i aften, og nå 217. 217 meters, Dmitri Vasiljev from Russia. Samme lengde da som Kenneth Gangnes, fører Vasiljev opp på andreplass etter stjerne.